I dag skal jeg lage en nyhet som den gjengen her kommer til å bli veldig glad for. Nemlig supergrill. Vi bare legger pølsa rett på grillen, sånn som det her. Og mens de ligger her nede og godgjør seg, så kan vi lage en nydelig potetsalat. Nydelig vinagrette. Hei, følg med nå. En saftig grillpølse med knekk. Det har du ikke sett før. Da er det bare å begynne å spise, folkens!